Da begynner vi med morgen på kompisjøren. Det som gjør at jeg møter opp hos Sanne, det er rett og slett først og fremst å treffe folk. For at nå samles vi. Så har det rett og slett hyggelig lag. Ja, å synge. Sang på Tunkaféen er jo et veldig flott prosjekt. Det er jo et initiativ som de tar selv, og de organiserer alt selv. Jeg tenker dette er en generasjon som, på en måte, der sang betyr veldig mye, og da møtes betyr veldig mye. Så veldig mye positivt med det. Vi er i en generasjon, sant? Og når vi møtes, så tar vi fram noe som vi har fått med oss fra vi var unge. Og det gir noe ekstra, det gir en ekstra dimensjon. Det har vært et samhold. Det er noe vi har hatt i lag fra vi skoleunger og unger opp igjennom. Ja.